Nei, men Kjetil, vi har nå hatt noen oppturer og nedturer du har på fotball. Det er veldig, veldig fint at det er Rotary tatt et initiativ til at Hødd blir et skikkelig monument som markerer det som blir den store bragda som gjorde i 2012. Ulsten Rotary ønsker å heidre Hødd med et monument. Dette monumentet vil være et synlig symbol på det klubben betyr for lokalsamfunnet. Ja, hele regionen vår. Det er jo en drist i dette her, da. Jeg synes det er på høy tid at vi får et monument over den nære stoltheten vår. Når dette monumentet kommer på plass, vil vi alle bli minnet på det denne klubben betyr for oss. Hødd betyr mye for mange. Monumentet vil minne oss på dette i mange tiår fremover. Nå har vi jo fått sjansen til å se her. Med den flotte sjøgata og så videre. Og vi skal ikke stoppe der, vi skal bare jobbe videre og løfte Ulsteinvik. Det blir helt fantastisk. Og snart er vi 100 år. Ja, snart er vi 100 år, og den betydningen av Hødd har hatt for Ulstein samfunnet, den kan vel neppe måles i kroner og øre. Og du og jeg, vi har nå vært med i 99 av disse her årene. Vi har nå vært med i to. Nei, men nå i hvert fall så er det muligheter for alle å være med på denne kronerullingen. Og få på plass monumentet. Sånn at jeg kan få et eierskap i dette her flotte monumentet. Kjempegreier. Kos dere med kampen. Ta del i kronerullinga du også.